sammen! Denne uka på Daily Vloggers TV så har vi positivitetsuka. Så denne uka her hadde jeg ikke lyst til å ha. Jeg hadde ingen peiling på hva jeg skulle gjøre. Jeg hadde ingen ideer, jeg hadde ingenting. Og ja, det var rett og slett bare... Som dere sikkert vet så begynner høsten å nærme seg, eller han er vel her. Og det er mange som har kommet inn i sånn høstdeprimisjon. Jeg klarer ikke å snakke da, men dere skjønner hva jeg mener, sant? Sant? Ja. Det er i hvert fall mange som har kommet inn i en sånn fase der de er trøtte, og de ikke gidder noe som helst, og bare er sånn... Nei. Så jeg tenkte at jeg skulle dele med dere 8 ting som holder meg positiv og glad gjennom høsten. Ja. Og hvis dere hører masse sånn... Så det er det. Jeg vet ikke om dere hører det. Så er det bare at kameraet står rett med vinduet, og det regner. Den første tingen er YouTube. Dere har sikkert allerede skjønt dette, men jeg er ganske obsesst med YouTube, og er ganske glad i YouTube. Så selvfølgelig må YouTube være en av de tingene som holder meg positiv gjennom høsten. Neste ting som holder meg glad, og gjør meg glad, og gjør at jeg er glad, er sminka. Jeg har en veldig stor kjærlighet på sminka, hvis dere ikke allerede visste det. Noe som jeg tror dere. Så jeg synes det er veldig kjekt å sminke meg, eller bare heller på å dulle på med sminka, når jeg er litt sånn, ni. Neste ting er nemlig lys. Jeg har ikke peiling på hvor mange lys jeg har brent allerede. Jeg liker best det lysene her fra IKEA, for det er sånn glass ting. Og sånne lys som ikke er det, de pleier som regel å bare ny og bli drittstygge og bare renne over alt. Så jeg liker veldig godt det lysene her som holder seg på en plass. Og dette er vanilje, og det lukter himmelsk. Jeg elsker vaniljelukt, så... Jeg har et stort lager med lys, for å si det sånn. Dette gjør det egentlig hele året, men det er best på vinteren og høsten. Og det er kosete bukser, og store og deilige gensere, og ja. Jeg synes det er så utrolig deilig når du kommer hjem fra skolen, og bare skifter til joggebukser eller nattbukser og en stor genser, og så bare sitte her i senga og bare se på YouTube. Den neste tingen som gjør meg glad, og noe som jeg bare gjør nå som det er høst og vinter, det er å drikke varm sjokolade. Og det er så utrolig godt, og jeg vet ikke, men det er bare sånn... Det gjør meg så glad, og det er bare at det er så deilig at jeg elsker varm sjokolade. Det er virkelig dritgodt, så... Så den tre siste tingen er noe som jeg gjør hele tiden. Jeg gjør dette året rundt, men det er spesielt deilig nå som det begynner å bli mørkt, og det er liksom helt roligt, og ja. Og det er å høre på avslappende musikk. Musikk generelt, men jeg har en sovespilleliste som jeg elsker til døde. Og det går ikke en dag uten at jeg hører på den spilleliste der, for den er seriøst så avslappende og så deilig. Og du blir skikkelig sånn trøtt og søvnig av, men det er så utrolig deilig. Den andre siste tingen er noe som er veldig greit å ha hvis du er under sånn høstdepresjon. Det er nemlig venner. Venner er utrolig kjekt å ha, selvfølgelig uansett. Men i hvert fall når du er i denne fasen her, og du er trøtt, og du vil ikke finne på noe, og du er bare lei, og sitter på hjertet og bare... I hvert fall med meg så er høst- og vinterperioden den mest usosiale årstidene i løpet av et år. Så det å ha venner og kunne snakke med deg i denne perioden her er veldig greit. Den siste tingen som gjør meg aller mest glad, og har gjort meg så glad i løpet av det siste halvåret, er nemlig dere. Og dere subscribers er seriøst helt fantastiske. Dere er så herlige. Dere legger igjen kommentarer. Dere gidder å se på videoene våre. Følg med oss på det vi gjør, og
dere er så herlige. Jeg tror ikke dere skjønner hvor mye dere betyr for oss. Og det er liksom litt sånn sykt nå, fordi at nå nå begynner jeg å nærme meg 3000 subscribers på hovedkanalen min. Daily Vloggers TV passerte 1500 forrige uke, og vi var helt sjokkert. Vi kunne nesten ikke tro det, og det var bare helt sånn 3500. Jeg hadde bare sittet for meg hvis jeg skulle stått og snakket for en 3500 mennesker. Jeg hadde pisset på meg, altså jeg skjønner det ikke, og jeg tror ikke dere skjønner hvor mye dere betyr for oss heller. Så dere gjør meg og det andre i Daily Vloggers TV utrolig glad, og jeg vil bare at dere skal vite det, for dere betyr utrolig mye for oss. Så det var 8 ting som gjør at jeg holder meg positiv og er glad gjennom høsten og det. Jeg håper dere likte denne videoen. Hvis dere gjorde det, så gi han en thumbs up as usual. Og hvis dere ikke allerede har gjort det, så kan dere gå på hovedkanalen min og subscribe der, fordi at jeg begynner å nå 1000 subscribers, sånn som jeg sa. Og da kommer det en giveaway, så ja, da snakkes vi. Ha det!